Lea Meyer har blitt hele Norges it-par. Henrik slo gjennom som Even I Skam, og nå jobber han som modell og skuespiller. Akkurat som kjæresten Lea, som vant prisen årets modell. Jeg tror vi begge har på en måte vår lille boble som vi lever I på en måte, så det her bare sånn... Ja, så det viktig å holde bare på jorda og skjønne at det her jobb som en av hver annen jobb. Så vi jo besaglige skuespillere. Når det vi kommer til å se dere nå da? Jeg spiller en liten rolle I en serie som kommer nå I februar, en liten nettserie. Så spiller jeg en film som kommer til høsten. Så kan du da bli filmstjerne I familien? Bare det å gå til audition og skulle konkurrere mot så mange, det tar jo tid og jo vanskelig på den måten. Men samtidig så det så gøy at det veier veldig opp for den andre, synes jeg. Når det vi ser deg igjen nå, Henrik? Ja, det vil tiden vise. Jeg vet ikke om det. Du hemmelighetsfull? Ja, ikke det. Mystisk. Det bare sånn det.